ser ut til at du har et spawn-problem. Tok ham! Ok, da kjører vi på. Det på her? Eller det bare? Hei, kaptein! Vi får en kryptert melding her. Rapportert til broen, pronto. Q-Force kommandosenter identifisert. Kommandosenteret drives av disse generatorene. Hvis de ødelegges, mister Q-Force kontrollen over planeten. Ødela en av generatorene våre. Tok ham! Pyrokanoner påkrevet for generatorforsvar. Disse strømledningene går til nøkkelhodene. Tok ham! Forsvarssenteret nå tilgjengelig. Nå stikker de, tenker jeg. Vi tar tilbake forsvarssenteret. Q-Force-basen blir angrepet. Bra! Q-Force-basen sikret. Alle generatorene online. Det fremdeles kun varianske generatorer aktive. Q-Force-basen
styrker bekjempet. Gjenopprett energiforsyningen til planetforsvarssenteret. Energitilførsel til planetforsvarssenteret er gjenopprettet. Dra tilbake til basen for å aktivere robotsekvens. Omstartsekvens aktivert. Advarsel. Et stort angrep er igangsatt. Fiendens transportskip er på vei. Sekvens 25% fullført. Fett! En gullbolt! Mer abo. Fett! En gullbolt! Han er nede! Omstartsekvens 90% fullført. Fett! En gullbolt! Fett! En gullbolt! Omstartsekvens fullført. Planetforsvarssenteret er nå fullt operativt. Gjennomført oppdrag, Tets! De bare, nå! Vi er liksom av privatere sektoren, og dere bare, å nei du! Har du fått etter av meta?
kan slå tilbake angripere ved å kjøpe versavsperringer. Forsvarsminer kan også plasseres for å beskytte Q-Force forsvarsverkene. Kom igjen, folkens! En nøkkelod igjen! Jeg var nære på. Pyrokanon på plass. Nanotech. Jeg fant ammo! Prøv å finne litt nanotech. I bakken, og ikke en skramme. Denne krigshissen er fet. Planet forsvarssenteret er nå tilgjengelig. Nå stikker de, tenker jeg. Vi tar tilbake forsvarssenteret. Fiendens transportskip er på vei. Søk dekning! Ammo her!
energiforsyningen til planetforsvarssenteret. Energitilførsel til planetforsvarssenteret gjenopprettet. Dra tilbake til basen for å aktivere robotsekvens. Omstartsekvens aktivert. Advarsel. Et stort angrep i gang. Fiendens transportskip på vei. Bra! På tide å oppgradere forsvarsverkene. Ja, mer ammo. Fett! En gullbolt! Fett! En gullbolt! Omstartsekvens 25% fullført. Q-fortfasen blir angrepet. En gullbolt! Q-fortfasen blir angrepet. Fienden nede! Er det alt du har på lager? Omstartsekvens 50% fullført. Denne krigshisseren er fet. Q-fortbasen blir angrepet. Hook up! Omstartsekvens 75% fullført. Bra! Jeg i form! Omstartsekvens 90% fullført.
han er nede. Omstartsekvens fullført. Planetforsvarssenteret nå fullt operativt. Okay, Q-Force, oppdraget enkelt. Slå tilbake horden med grungarianere, fiks planetforsvarssenteret, og dra tilbake til Phoenix, så blir det forhåpentligvis pizzafest på galaksens regning. På lager til deg. Du skal ikke se bort ifra at du kommer til deg. Krigstilstand nå tilgjengelig. Fett! En gullbolt! Skipnøkeren. Tok ham! Jeg fant ammo! Thank you.
bare tenk! Alt dette kunne vært unngått hvis du bare hadde oppført deg som en ekte helt! Men det finnes ingen ekte helter, gjør det vel? Alle har skjulte motiver, og nå har jeg det også! Grungariansk stridsvogn observert i nærheten av basen. Se om de kan komme gjennom denne. Denne krigshisseren er fet. Nede. Vi har ammo. Grungarianske knusedroner registrert. Lager. Grungarianske knusedroner registrert. Grungarianske knusedroner registrert. Grungarianske knusedroner registrert. Grungarianske knusedroner registrert. Grungarianske styrker bekjempet. Gjenopprett energiforsyningen til planetforsvarssenteret. Mer ammo. Energitilførsel til planetforsvarssenteret gjenopprettet. Dra tilbake til basen for å aktivere robotsekvens. Grungariansk stridsvogn observert i nærheten av basen. Omstartsekvens aktivert. Advarsel. Et stort angrep er igangsatt. Fiendens transportskip er på vei. Ja! Angrip din hedenske mørke her! Knus dem! Thank you.
Omstartsekvens 25% fullført. Fett! En gullbolt! Nede. Jeg fant ammo! Grungarianske knusedroner registrert. Sekvens 50% fullført. Ja, mer ammo. Denne krigsiseren er fet. Fikk knusedroner registrert. Omstartsekvens 90% fullført. Vi har ammo her! Knusedroner registrert.
Pølsedrone registrert. Tidspunkt å slippe opp på ammo. Kanskje på tide å få noen flere forsvarsverk? Generator ødelagt. Q-Force-basen blir angrepet. Fett! En gullbolt! Generator ødelagt. Startsekvens fullført. Planetforsvarssenteret nå fullt operativt. Sjef, jeg får inn et nødsignal like ved der du En borger som trenger hjelp, hæ? Tja, Q-Force har vel tid til å fikse nok et problem før vi drar tilbake til skipet? Send oss koordinatene. Ok, kadetter. Ser ut til at væranlegget har gjort det bare til et arktisk eventyrland. Vi får stenge av forsvarssenteret og få planeten tilbake til storhetstiden. Ødelegg værsenderet for å nøytralisere den lokale værforstyrrelsen. Advarsel. Kraftig temperaturfall har lukket gruppe til regionen. Nytt våpen? Værsender ødelagt. Ny værsendere igjen. Værsender ødelagt. 8 værsendere igjen. Værsender ødelagt. 7 værsendere igjen.
Værsender ødelagt. 6 værsendere igjen. Værsender ødelagt. 5 værsendere igjen. Værsender ødelagt. 4 værsendere igjen. Se om dere ser noen grunnbåter. Værsender ødelagt. 3 værsendere igjen. Værsender ødelagt. 2 værsendere igjen. En gullbolt. Advarsel. Et stort angrep I gang satt. Fiendens transportskip på vei. Fett. En gullbolt. La oss se om de kan komme gjennom denne. En gullbolt. Denne krigshisseren fet. Gullbolt. Den nede. La oss se om vi kan komme gjennom denne.
han nede. Mer ammo. Formateringsenheten klar til utplassering. Lever til planetforsvarssenteret. Beskytt omformateringsenheten fra de grungarianske styrkene. I bakken, og ikke en skramme. Fare. Omformateringsinretning angripes. Advarsel. Omformateringsinretning påfører skade. Advarsel. Omformateringsinretning påfører skade. Omformateringsinretning påfører skade. Fare. Omformateringsinretning angripes. Vi ses! Advarsel. Omformateringsinretning påfører skade.
har ammo her! Omformateringsinretning påfører skade. Jeg fant ammo! Fienden nede! Advarsel om formateringsinretning påfører skade. Omformateringsinretning angripes. Skal vedde på at det der Sergo gjemmer seg. Fortale, det jo det. Jeg gjemmer meg ikke. Kom inn, så avgjør vi krangelen med en rettferdig nevekamp. Tordenflaskeren nå tilgjengelig. Fienden nede. Bra! Nytt våpen!
når du du, kommer jeg til å bli en helt for alle du har sviktet. Kanskje jeg kan få min egen fanklubb? Ikke igjen! Kom igjen, teite blaster! Bruker skjold som en boss! Jeg har ikke spart på noe her! Skrog, raritanium, energiskjold fra Gadgetron, fisjonsplater fra Omegatek! Alt jeg trenger for å gjøre en helt til kjøttdeig! Den versa-sikringen var i toppstand! Vet du hvor mange gressleder jeg måtte klippe for å få råd til den der? Skjold? Hva? Hvorfor må de alltid gjøre det så vanskelig å skyte på ting? Det ser ut som jeg endelig får betalt for alle årene med holofil-tekning. Pyrosidisk detonator registrert. Har du sett deg rundt i templet? Du hadde nok blitt overrasket over å finne 20 ladninger med pyrosidiske demoleringsladninger. Jeg stjal dem fra Bandit & Co-utposten. Hele stedet rigget til å sendes til himmel. Jeg må trist. Jeg har vel lurer på hvem jeg kommer til å sette til tid til noen kjul. Og jeg vet det. Nei! Jeg skal bli en helt! Dere tar meg aldri! Jeg lar meg ikke vippe av pinn! Jeg kan ikke pinne vippe! Liker du skjoldene mine? De ugjennomtrengelige. Ok, det der gjorde litt vondt. Hele stedet skal falle sammen, akkurat som den ynkelige karrieren din. Men ikke bry deg om deg. Dette raritaniumskroget tåler en meteorittstorm av klasse 3. Du mer gjenstridig enn jeg hadde trodd. Gjør deg klar til å spise plasma-raketten. Hele stedet detter sammen! En som så dust driver å vinne hele tiden. Hva du for noe? Jeg han fyren som ikke bor i kjelleren hos mora si. Dere slitne? Jeg hørte det var en gjeng med mutantrom-ninjaer borte i Corvus-sektoren. Kanskje vi skulle overlevere herr Søgaard til politiet først? Og renvaske deg. Ja, akkurat. Kan jeg i det minste få en liten walkie force? Nei. Bare én. Skjer ikke. Ratchet? Hæ? Ok, da. Du har vel fortjent det. 1, 2, 3. Q-Force! Ja, ok. Vi burde kanskje øve litt på den der.